Klar. Velkommen til en ny video i serien Det nye Norge. I dag er det tirsdag den 15. november. Og aller først så skal vi ta en tur innom rettssaken til Sigmund Myklebust. Han har nå sittet i fengsel i Danmark i 2 måneder, helt uskyldig, for en angivelig trafikkforseelse som er fremprovosert av politiet. Akkurat nå, mens vi sitter og lager denne videoen, så er det nytt rettsmøte i København, eller i retten. Og det blir veldig spennende å høre og se om Sigmund blir sluppet fri. I verste fall så kan han bli sittende en måned til. Det blir bare verre og verre for både danske og norske myndigheter at dette skjer, og Sigmund han er sterk nok til å klare det, heldigvis. Og dette er en stor skandale for både dansk rettsvesen og for norsk rettsvesen. Og denne beskjeden går nå direkte til den norske utenriksministeren og den norske justisministeren. Sørg for at Sigmund blir løslatt øyeblikkelig, og at bilen, en Tesla, blir reparert og frigitt på samme måte. Det er appellen. Vi vet at det er rette myndigheten hører på denne videoen, så beskjeden skulle komme tydelig og godt fram. Når jeg nå prater om det nye Norge, så kan vi ikke unngå å se på resten av verden. For Norge er ikke en isolert øy i verden, selv om vi er et bitte lite land, så har vi faktisk hatt alt for stor betydning, ganske stor betydning. Norge har vært en stor sjøfartsnasjon, betydelig. Det var i gamle dager, så har vi vært en betydelig oljenasjon og gassleverandør. Og så har vi fått en helt uproporsjonal del av offentlige verv i store organisasjoner som FN og World Economic Forum. Dette er ganske merkelig, men det har nok en årsak, og den skal vi kanskje berøre litt senere. Jeg skal også innom valget i Amerika, og jeg skal innom G20-møtet på Bali. Og jeg skal innom situasjonen i Ukraina. Og så skal vi selvsagt tilbake til Norge og prøve å finne sånn noe frø, finne en vei til en ny måte å leve på. Aller først så tar vi en tur til valget i Amerika, og der er det som vanlig et solid juks. Det som er endringen dette valget her, det er at forsvaret, militæret, har hatt full overvåking over hele systemet, og har alle bevis. Det er såpass ille at de kan ikke rekne med at de sier at valgresultatet, det endelige resultatet, vil ikke foreligge før kanskje i slutten av november, eller kanskje helt inn mot jul, på grunn av det som har skjedd. Så det skal bli spennende å se hvem som sitter med majoriteten i både representantenes hus og i senatet. Den thrilleren, den er ikke over. Så må vi gå til Bali. Der er det G20-møte. Og opplegget der fra Vesten, og Vesten i denne sammenhengen, det er i første rekke Amerika, Nord-Amerika, altså USA, Kanada og Schweiz. Det her er kabalrotet sitat nå, med da selvsagt Norge som haleheng, for vi har knyttet oss bundet til massen til Amerika, og vil være med når skuta går ned. Det som var opplegget, det var at de skulle latterliggjøre og isolere Russland og få med seg resten av verden på det. Resten av forsamlingen i G20. Det har ikke skjedd. Det er faktisk det motsatte som har skjedd.
Så nå er det USA som blir isolert. Og det er ikke så merkelig, fordi storparten, altså tyngdepunktet i økonomien nå, den ligger ikke i USA eller i Vesten, den ligger i Østen. Den ligger i BRICS-landene, den ligger i Kina, India, Russland og så videre. Og det er disse her nå som utgjør tyngdepunktet, både når det gjelder handel og når det gjelder dominans på finansmarkedet. Så det vi nå blir vitne til, det er at USA, de kommer til å få et dundrende kollaps, og det blir selvsagt hele verden med på, fordi børshandelen kommer til å gå ned, og det er, alle sier at det er like før, klokka er 11:55, eller hver så det, og at man kan rekne med en fullstendig nedsmelting til den kjente vestlige fiat-økonomien. Den kreditbaserte økonomien. Og det er nødvendig, fordi vi kan ikke lenger fortsette med det. Vi kan ikke lenger holde fram med denne låneøkonomien og dette med å produsere penger fra blå luft og kalle det penger, og kalle det verdi. Så G20-møtet kommer til å få et helt annet utfall enn det som var planlagt. Så går man litt rundt til Schweiz. Der har Rothschild og Rockefeller gjemt seg i Zug i sitt hovedkvarter. Og det som skjedde for et par dager siden var at Evelyn de Rothschild mistet livet. Enten han gjorde det selv, eller noen andre har gjort det, eller det var naturlig død. Det er enda ikke kjent. Men han var altså overhodet for Rothschild-systemet, som da kontrollerer hele det vestlige banksystemet, alle sentralbankene. Og det betyr jo at det Rothschild-imperiet er i ferd med å falle sammen. Falle og dette ifra innan. Så det er bare greit å vite. Og det er en del av dette som kommer til å skje. Denne her kollapsen som er helt uunngåelig. Så skal vi ta en liten runde til Tyskland. Der er det står det så dårlig til nå at de prater om at Tyskland er bankrupt, at de ikke lenger kan betale for seg, og at de er ferdig med å gå tom for penger. Dette er alvorlig. Det er ikke mer enn 2 år siden Tyskland var lokomotiv i Europa, og nå står det dårlig til. På grunn av de sanksjoner som de har gjort imot Russland, slik at de har mistet energien sin. En annen litt kanskje pikant ting er at ledelsen i EU er nå rykende uforliktig. Ursula von der Leyen og Michel, han er da en av lederne, og han er fra Belgia. Og de to er som hund og katt. Og blir ikke forliktig om noen ting, da blir ikke forliktig om den politiske kursen til EU. Så det er både et godt og dårlig tegn. Det er et dårlig tegn for EU, men det er et godt tegn for de som tror at EU vil kollapse, og det kommer det nok ganske sikkert til å gjøre. Og så kommer jeg runde til Ukraina, og det vil jo alle som da ser på TV og leser vestlige aviser lese nå at nå har Ukraina ferd med å vinne over Russland, og at Russland har opplevd et voldsomt nederlag ved at det har trekt seg tilbake fra Kherson by til over elve Dnieper og til den østlige siden. Det er nok kanskje litt for tidlig å skrive om seier, fordi dette er et taktisk grep som russerne har gjort for å samle alle troppene sine på den østlige siden av elven Dnieper, og for å ha full kontroll, for å ikke være avhengig av elven, avhengig av transport over elven med forsyninger, og for å kunne ha absolutt full kontroll over det området som ligger på østsiden av Dnieper. Nå er det slik at en del av Kherson også ligger på vestsida, men den delen er nå evakuert. De har evakuert alle innbyggerne, og de har over til den østlige sida. Og de har etablert nytt administrasjonssenter for Kherson-region på østsida. Dette her står ikke i noen aviser eller kommer på TV.
Og det er den nye kommandanten som nå, Surukin, som nå har gjort dette her, og han veit hva han driver med. Så det som nå de venter på, det er at det skal bli frost i bakka, slik at de kan da innlede den offensiven som de har tenkt, for å gjøre slutt på denne krigen. Samtidig så kommer det sterke signal om fredsforhandlinger. Den amerikanske militæret rykende uenig med Biden. Biden vil ha krig. Den amerikanske hæren, den amerikanske forsvarsledelsen, de vil ha forhandlinger. De vil ikke lenger bruke våpen i Ukraina, de vil ha fredsforhandlinger. Og det er nå faktisk i gang. Og Zelenskyj har nå, selv om han setter fram masse urimelige krav til Russland, så har han gang med på å forhandle. Og forhandlinger er nå i gang i Belarus. Det er iallfall delegasjoner både fra Russland og fra Ukraina har reist dit for å sette seg rundt et bord og finne ut av dette. Og jeg håper virkelig at de nå kommer til en fredsslutning, for det skulle være for dumt å drepe flere folk. Det ville drepe hundrevis tusen mennesker til ingen verdens nytte. Og det er vestmaktene som har drevet denne krigen ved å pumpe våpen inn i dette systemet. Og det er ikke minst Norge. Vi har pumpa inn 15 milliarder kroner, 15 000 millioner kroner for å drepe mennesker i Ukraina. Det er stor spott og skam. Hvis vi nå tar en liten sammenligning hvor 15 milliarder kroner er for noe, så kan vi si at med de pengene så kunne vi bygge 30 mil med god europavei. Det vil si at Vestlandet i Norge, som har fryktelig dårlige veier, det gjelder både Hardanger og det øvrige Vestlandet, vi kunne ha bygd ferdig veien. Og det er gave som bare gir meg ut i lause lufta, fordi at disse folket her, de sympatiserer om den nazistiske ideologien. Og det er vennene deres. Så her har den norske regjering gjort en enorm tabbe, og den må ikke gå upåakta. Jeg kan ikke forstå at den norske regjering har slike fullmakter at de kan bare gi bort 15 milliarder uten at Storting og andre myndigheter kommer inn i bildet og regulerer og stiller spørsmål ved dette. Dette må det norske folket vedta. Og dette er ikke første gangen det skjer. Vi har gitt milliarder til Clinton-bevegelsen, som er en bandittbevegelse. Og vi har gitt penger til andre organisasjoner som er rene mafiaorganisasjoner. Vi har også gitt penger til korrupte systemer i Afrika i massevis. Så Norge er en dum giver og stiller ingen spørsmål om vi kunne ha brukt pengene innenlands, om vi kunne ha bygd Norge, vi kunne ha bygd Nord-Norge-banen, vi kunne ha bygd ferdig alle veier for alle disse pengene som vi kasta bort i løse lufta og enda opp i korrupte dumme. Og enda verre, blir brukt til å drepe mennesker, slik som i Ukraina. Det var runda, og jeg håper at du tilgir meg for at jeg sier disse tingene her. Men noen må ha en røst fra den andre sida. Fordi det som kommer fram i media, det er unisont løgn, og det stemmer ikke. Så vær så snill og søk andre kilder. Det er veldig mye bedre. For å konkludere på denne runda her, det som nå ser ut til å skje, er at det vestlige kabalsystemet er i ferd med å smuldre opp, falle sammen, og at vi får en skikkelig nedsmelting av den verdensøkonomien. I form av børskrakk og bankkollaps osv. Det er litt med å være forberedt på. Derfor så kan det være godt å ha litt ekstra forsyninger. Det kan være godt å ha litt ekstra kontanter. For hvis internett og når internett går ned, så hjelper det ikke å dra kortet. Og da er det ikke lenger lett å komme inn i en butikk. Og det kan bli en tid, noen uker, der det blir vanskelig. Da er det kjekt å ha litt ekstra mat, så man kan klare seg. Litt ekstra drivstoff og litt ekstra kontant.
Det bare, og det begynner norske myndigheter også å si. Ha nå 3 uker med forsyning, slik at man kan klare oss over en vanskelig periode. For alle ser det nå. Alle myndigheter ser det. De vet det. Men de tør ikke si sannheten fullt ut, men de begynner å antyde det. Og antydninger, det skal man ta på alvor, for det blir som regel sannhet. Så vil jeg ta bitte litt om vaksine. Det er ikke noe som er veldig begeistret for. Det har vært en voldsom hets mot meg på grunn av det. Men nå kan man si at nå kommer altså influensavaksiner, og den er også den inneholder også en DNA-komponent, slik at de som tar den influensavaksinen vil få endret sitt DNA. Bare slik at du vet det. Ikke ta influensavaksinen. For det første, den virker ikke mot influensa, og den er direkte skadelig og har helt andre hensikt enn det som blir fortalt. Så vil jeg snu på dette litt og prøve å komme frem til litt mer optimistiske ting. Sist så sa jeg at hvis man skal kunne bekjempe denne her, dette systemet som finnes, denne makten som helt oss i nakken, og som gjør at man ikke hverken har råd til noe, eller bevegelsesfrihet, eller framfor alt ikke får lov å si og mene det man vil, så litt med å være smarte. Jeg sa at vi må slutte å bruke de tilbud som kabalen bjus. Vi må finne på noe annet. Vi må slutte å bruke systemet. Og det er ikke lett, fordi vi har gjort oss veldig avhengig av dette systemet. Så når det gjelder å vareflyt og tilgang på mat, så er vi da avhengig i Norge av 3 kjeder. Og de bestemmer hva vi skal ha på matbordet, og de fleste de aksepterer det. Men vi har ingen påvirkning på prisen, vi bare går på disse her fantastiske billigtilbudet, som slett ikke er billige. Og når man vet at 1 liter mjölk, for eksempel, den prisen avgår fra ca. 4 kroner som det bonden får, til 20 kroner som er butikkprisen. Da litt med å spørre hvor er det vørtet av penger. Hvem er det som skal ha verdiskapningen her? Er det den som produserer maten, eller den som omsetter maten? Og når man da ser at disse omsetningsleddene, de et opp mesteparten til verdien, og her er de norske landbruksorganisasjonene ikke uskyldige, for de har bygd opp enorme pyramider med administrasjoner og store sentralanlegg som har vært sentralisert i det stille, og bøndene har mistet makten og mistet styring over det. Og dette har ført til at også på det området, altså på bøndene sine egne foredlingsbedrifter, så er det vært forferdelig dyrt. Og et voldsomt søl med penger, og store sentralanlegg som er vanskelig å drive. Og så et voldsomt stort hierarki med direktører som skal ha høye lønninger. Landbruket må gå i seg selv og se hva som har skjedd. Vi går med 60-70 år tilbake, så var det altså foredlingsbedrifter i alle dalføre, og som da var lønnsomme gode bedrifter, som ga lokale arbeidsplasser, og som hadde låg administrasjon, og som drev effektivt og nært bonden. Det er det slutt på. De forstår litt med å prøve å finne vegen at, og vi prater om vegen med å gå fra jord til bord, og da litt med å finne andre markedsløsninger. Og da er det en god idé, for eksempel, å bygge og etablere torghaller i alle regionsenter. Slik at de som da kommer med vare til regionen, til torghallen, de kan få omsett varen sine direkte til bonden. Den som kjøper, han prater med den som produserer.
Det er ingen ledd imellom. Og det, hvis man da sier at bonden får dobbelt så mye betalt for varene sine, og den som kjøper, han betaler halvparten til den er vant til, så er det likevel margin. Så for å ta mjølk på nytt, så hvis bonden hadde fått 8 kroner literen, som da for eksempel har på Island, og konsumenten hadde betalt det til bonden, altså rett og slett i stand for 20, så ville både den som kjøper og den som selger være fornøyde. Og dette gjelder for de fleste produkter. Det gjelder for hele produktspektret, og det ville inspirere bønder til å produsere et mye større utvalg. Og det ville skape miljø, ikke sant? Både salgsmiljø og møtested der kjøperen kan vurdere kvaliteten, og han kan prate med og være sikker på at han får et godt produkt, og han kan prate rett med produsenten. Så det er selvsagt et godt stykke tilbake dit til å kunne håndtere mjølk på denne måten, men jeg er gammel nok til å huske at vi hadde mjølkeutsalg lokalt i vår bygd, og der mjølket ble ausa, rett og slett tappet på flesket ved disken, og satt på en kork og levert over disk i glasflesket. Og det er ikke dit lyd med å komme på nytt. Og det er fullt mulig. Og jeg vet at i Skottland, som jeg kjenner til, så har det noe som heter certified milk, det vil si mjølk som ikke er pasteurisert. Der bonden får inspeksjon, uanmeldt inspeksjon til Mattilsynet, som da tar prøver og sørger for at mjølket er av god kvalitet. Da kan bonden selge denne direkte til den som kjøper, uten at den må innom noen andre ledd. Den går rett fra fjøset og rett til kjøkkenbordet. Og det synes jeg er en veldig fin ting, og jeg er ingen tvil om at hygienen i norske fjøs er minst like god som det den var i Skottland på den tid som jeg undersøkte dette. Og det er fullt mulig å få til. Da unngår vi pasteuriseringen, vi unngår å øyne i mjølket, og vi får et kvalitetsprodukt som kan være helsekost i stedet for å være skadelig. Som det nå i mange tilfeller er, denne mjølken er veldig diskutert innenfor helse med hensyn til allergier og så videre. Og det er mye av det er behandlingen av mjølken som kommer inn i bildet. Dette var bare et eksempel, men man kan ta det for helt annet. Man kan ta det også for kjøtt, man kan ta det for grønnsaker, man kan ta det for vilt kjøtt, og det er ingen, og for frukt. Vi vet at norsk frukt er nesten ikke innom norske butikker. Ingen vet hva det blir til om. Det blir laget saft, kanskje. Men veldig, veldig lite norske epler kommer på norske bord. Deremot så kommer det masse utlandsk. Hvis man har laget disse her torghallene, da, lokale torghallene i en hvor enkelt region, så ville vi smyge oss under alt dette her hierarkiet som er bygd opp. Man kunne laget, levere, bonden kan levere kvalitetsprodukt direkte til den som trenger det, og den som ønsker det, og produkten blir billigere. Så dette, denne tanken litt med det slår rot, og med litt prøve å finne finansieringsmuligheter for dette, og så bygge da store torghaller i hvor enkelt region. Det er en idé som jeg brenner for, og som jeg tror vi skal få mange med oss på når vi først ser muligheten og de enorme fordelene som dette innebærer. Ellers så er det klart at vi må se på hvordan man skal administrere disse bygdene og administrere dette landet. Vi har altså i Norge 3,5 forvaltningsnivå. Vi har regjering, vi har fylke, og vi har kommune.
Og så har vi også det som heter Statsforvalteren, som er en klam hånd som legger seg over alle beslutninger som da blir fatta i særlige kommuner, og som er bare til ulempe for folk, stort sett. Må litt begynne å tenke på om dette er en sunn måte. Når man vet at Norge er 5,5 millioner mennesker, og vi er som en bydel i London, og så er vi fullstendig overadministrert. Norge har dobbelt så stor offentlig administrasjon som Finland, og vi er ganske like i folketall. Det betyr rett og slett at vi gjør ting på en annen måte. Vi begynner å tenke nytt. Men det skal jeg komme tilbake til i videoen som kommer. Denne gangen så var fokuset mitt dette med å få folk til å forstå, eller tenne på tanken, om at man kanskje kan lage en ny omsetningsform for lokal mat. For det blir produsert voldsomt mye god lokal mat i alle bygder. Og den blir solgt da her og der rundt omkring i alle grendene, for å sette det på spissen. Så den som skal ha tak i lokal mat, må reise en runde rundt i distriktet ved å ha et møtested i en torghall i regionsenteret. Så vil vi få det. Det blir et fantastisk møtested, og vi vil få gode relasjoner mellom produsent og konsument. Og det er også veldig viktig å vite at dette er kjøpt Jon Ola Nordli Garn, og han har kvalitetsprodukt. Dette skal vi prøve å få til, og jeg vil få dere med på det. Så med de så vil jeg at alle skal sende en varm tanke til Danmark, til den rettssaken som nå foregår her, slik at Sigmund Myklebust blir løslatt inn, og at han får oppreisning. For denne saken som foregår der nå, den er svart. Det er stygt. Og Norge er direkte involvert i det, og norske myndigheter og danske myndigheter. Så send energi og kjærlighet til Sigmund Myklebust, for han trenger det. Så med det så sier jeg takk for meg for video nummer 4, og vi sees ved neste korsvei.